Opa, baiba! Det er klart dere kan gibbe! Men dere må ta det lens! Det der ikke lens! Det lens! Lekrein! Trykke da! Opp på bølgene! Hvordan får vi bølgene? Lekrein! Lekrein! Og inn! Lekrein! Trykke! Le! Det ikke slør! Det ikke slør! Det lens! Lekrein! Du må mye tidligere på lekreien! Lekrein! Du for sein! Kicken for stram! For stram kick! Alexandra! Kicken! Ja! Kom igjen, Christian! Må holde skjøtene! Holde fra bommen! Må gå lavere! Linnea! Stramme kikken litt, Rand! Stram kikken litt! Bare litt! Styr opp! Nå låter bølgen gå! Nei! Du må stramme kicken, Leila! Ok! Dra! Dra i seilet! Du strammet for mye! Ok, der! Styr opp! Følg med på bølgene! Nei! Falle! Falle av! Opp! Heil! Lekrein! Bort da! Du alt for sen! Falle av! Der! Opp igjen! Opp! Ny bølge! Kom igjen! Opp! Du må lekrein når båten går opp! Når bæven går opp! Da skal du opp! Opp! Du må ha riktig krenging! Lekrein! Kjøl den litt ned! Kjøl den litt ned! Alexander, kjøl den! Ja! Lekere, kom igjen, fort da! Overganger!
bakom igen! Håll på sen! Håll på sen! Lekrej! Lekrej! Lo! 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 På sen! Ega till! Lekrej! Lo! Fortare! Raskare avganger! Lekrej med en gång! Husk at det er lens! Husk at det er lens!